Hallo, Jan. Hallo! Hallo! Hyggelig å hilse på dere. Takk, det samme. Likeså. Hvordan går det? Det går bra. Vi Ja? har hatt planleggingsdag i dag og jobba med prosjektet. Vi har annenhver fredag til planlegging. Riktig. Så går det bra at vi tar opp samtalen vår? Ja, det går For fint. det har litt lyst til å dele, for det Jeg vet ikke, vi føler jo vi er litt sånn ute i vår egen satellitt og jobber med det her. Og det er ikke så mange som skjønner helt hva vi holder på med. Nei, det var det, da. Og Nei, det da er det var litt gøy å ta opp den samtalen her med deg og få litt tips i forhold til hva du gjør. Og så kan vi fortelle litt hva vi gjør, og så forhåpentligvis så For ofte når vi begynner å blogge, så har vi jo inntrykk av at det er jo flere som egentlig holder på med det her, men det er ikke så lett å vite hvem det er, da. Nei, det var det. Det er jo, man blir jo litt sånn ensom ulv, på en måte, kanskje, når man holder på nettet. Men det er jo, ja, som dere sier, det er jo mange der ute. Det er det. Men hvordan kom du på å begynne å lage videoforelesninger? Jeg hadde jo, jeg har jo jobba lenge på nettet som nettlærer i norsk. Og så jeg det at jeg fikk jo hele tiden de samme spørsmålene om grammatikk og sånn. Altså at det kommer igjen og igjen og igjen, de samme tingene. Og da tenkte jeg, hvordan kan jeg effektivisere det, sånn at jeg slipper å forklare hele tiden, og på en måte alt blir veldig manuelt. Hvordan kan jeg gjøre det effektivt og nok til flere, da? Med de samme spørsmålene. Fordi det er på en måte, svaret er jo det samme, men det er bare at det må liksom repeteres igjen og igjen. Og da tenkte jeg at hvis jeg lager videoer, så er det bedre for folk, for da kan de se det når de vil, og de kan også se videoen flere ganger. Og så kan de da spørre etterpå, som en sånn slags type flipped classroom, da. Ikke sant? Så jeg tenkte at det kunne være mer effektivt. Og det viser seg jo også at det er mer effektivt, fordi at det når ut til mange, og det når ut til mange både i Norge og i utlandet, da. Det syns jeg er veldig fint. Vi fant da vi gjorde et Google-søk på nyheter. Ja. Tenkte for å se, blir det skrevet noe? Og du er altså omtalt på en polsk Blogg. nettavis eller blogg. Ja, jeg er Og det. der står det da at det er f.eks. veldig kjekt med norsklærer Karense, at vi må lære at ikke vi må skrive si takk for alt på norsk. Ja. Det er jo noen sånne ting som er litt sånn virkelig store feil, da. Kan gjøre. Så jeg tar jo ikke opp bare sånn grammatikkting. Egentlig tar jeg opp veldig sånn tilfeldig tema når det kommer. Mange av de følgerne mine spør jo om ting som ikke jeg har tenkt på, men som er relevant. Og da tenker jeg, men ok, da lager jeg en video om det. Så det blir litt sånn, veien blir til mens man går. Men noen ideer har jeg jo hatt, og mange ideer egentlig. Men de følgerne mine hjelper meg også veldig mye, da. I tillegg så er det jo, jeg jobber jo også med undervisning, så jeg står jo i det hele tida. Og for eksempel det med takk for alt har jeg hørt i mange år, og sagt sikkert flere tusen ganger til folk, men jeg skulle gjerne sagt det til alle. Så når det da kommer fram at jeg da skriver 'ikke si takk for alt', så er det sånn 'oi, her er det noe vi ikke må si'. Den der må vi se. Ja, for det så jeg jo, den videoen som var veldig populær, og hva du ikke skal snakke med nordmenn om. Ja. Den vakte jo masse reaksjon. Ja, det gjorde det. Det er jo, altså, jeg er jo også en person som har meninger, ikke sant. Og jeg, altså, man kan jo mene forskjellig, men jeg bruker jo noen ganger det som jeg personlig mener også. Noen ganger så er det noen som er uenig i det, og det tenker jeg er helt greit. Vi bor i et fritt land, og det er lov å mene forskjellig. Men jeg mener at en del, f.eks. når man da spør ganske direkte om er du gift, har du barn og sånn, at det ikke kanskje er helt heldig, da. Så viser det seg at en del innvandrere faktisk får de spørsmålene fra nordmenn. Interessant. At det er liksom greit, men det er ikke greit å på en måte spørre andre veien. Det Så kan det jo ha var litt med rolle å gjøre òg, for at jeg spør jo om det siden jeg jobber i introprogrammet og skal vite mer om de, mens det er jo ikke noe jeg ville spurt enhver person som jeg møtte, men de møter jo veldig mange folk som egentlig har en hjelperolle for de òg, iallfall flyktningene. Så Ja, og så at man da gjerne ønsker å
på en måte forstå hele situasjonen deres, da, så prøver man å finne seg et bilde, ok, hva er det du står i akkurat nå? Så ja, men så generelt da, ikke sant, er man på praksis eller har fått en jobb eller ekstrajobb eller sånn, så er det liksom, jeg mener det er en felle da, å gå den veien, og det er derfor jeg lagde den videoen. Og da måtte jeg jo raskt lage en video om hva vi kan snakke med nordmenn om. Da ble det jo helt fortvilet, ja, men kjære venner, er de så vanskelige, disse nordmennene, kan man ikke si noen ting? Så da måtte jeg ta det den veien da. Så det ene bringer med seg det andre, så jeg synes egentlig det er ganske fascinerende. Så bare liksom se hvordan ting blir til mens man holder på. Du, det, jeg lurer på, hva sier, altså, for du har jo kolleger, du jobber jo som, med voksenopplæring. Hva sier kollegene dine om det du holder på med, eller hva, liksom, er de med, eller hva sier de? Ja, altså det er jo en del av de som bruker det i sine timer, altså hvis det er noen relevant tema, at de på en måte, det kan jo være en veldig sånn stor hjelp for læreren da. Og så synes de det er gøy at jeg holder på med det, og det er jo på en måte, det er jo en sånn måte, noe som hjelper folk da, så de er med på det og synes det er fascinerende at det er så mange også som nå abonnerer på den kanalen, det er jo nå nærmer seg 30 000, så nå snart i løpet av uka tenker jeg har det. Utrolig. Så det er jo stort publikum der ute, men jeg tenker jo, jeg har reflektert litt over det i forhold til at, oi, det må da være et behov også. Hvis disse enkle videoene som jeg lager, som er veldig primitive eller enkle, er så populære, så tenker jeg, ja, da må det være et behov for på en måte profesjonell veiledning som, for de som da for eksempel ikke har råd til å gå på norsk kurs og sånne ting. Eller generelt de som har bodd lenge i Norge og på en måte har falt litt ut av det med norsk kurs og sånn, og er i jobb og sånn, men kanskje har snakket feil lenge. Altså det å liksom prøve å reparere litt da. Så et behov er det i hvert fall. Og et ønske om å lære fra folk, det er det også. Det synes jeg hadde vært fint hvis for eksempel politikere hadde sett det engasjementet, den ivrigheten som mange har for å lære seg mer da. De er jo så sultne på å lære mer, og det synes jeg er veldig fint. Jeg har en historie fra, vi har dataundervisning 2 dager i uka begge to, og da bruker vi jo, Google Apps, Google Classroom, og de videoene som vi har produsert til nå, hvor de lærer stor bokstav, skriver alfakrøll, dra og slipp, ja, forskjellige tastatur. Vi har laget 5 videoer i dag. Så det tar jo tid, men det går fremover. Men det som er så gøy er å se de aller, aller svakeste, som aldri har brukt data før. Ja. Når de på en måte tar seg tid til å gå helt ned på deres nivå og lære de å skrive stor bokstav og bruke mus og navigere seg fram i helt sånn basis ting da. Hvor mye det betyr for de og liksom at noen gidder å lære de, selv om de liksom, så det er nok en sånn der, jeg vet ikke, kanskje det er litt sånn ulike oppfatninger at dataundervisning, da skal de helst ha lært å snakke norsk først. Og når de har lært å snakke norsk, så kan vi begynne med dataundervisning. Og jeg kan jo skjønne hvorfor det er sånn nå, men det som er tanken vår med prosjektet, at vi prøver i hvert fall å få inn dataundervisning så tidlig som mulig, og at vi prøver å gjøre det heller litt parallelt da. Jeg er litt for sånn parallellundervisning, fordi at det med da data, det vil jo bli et eget språk igjen, altså det er egen type norsk, som ikke står i norskbøkene, så uansett om du da lærer mye norsk, så er det ikke så lett å forstå klikk og dra og slipp og de tingene, selv om du kan snakke greit norsk. Og så er det jo det der med fysisk på en måte å vise hva man gjør, hvor man klikker og sånn, og det kan man jo bare bruke øynene og se, la oss si man får en demovideo eller sånn, så ser man det jo, man trenger jo ikke nødvendigvis å ha ord for å forstå hva man skal gjøre da. Hvem tenker du er målgruppen for dine videoer? For mye av det er jo litt avansert grammatikk, men jeg ser du har en del på A1-nivå også, men tenker du at folk kanskje ikke har skolegang i det hele tatt, eller ja? Det er egentlig alt og ingenting, altså jeg dekker på en måte de behovene som kommer opp da, lager jeg om noe er avansert, det er mye forespørsmåler om det. Jeg lager også på enklere nivå, og noe kan fange alle, ikke sant, sett som det som å si takk for alt, altså det kan jo på en måte, er noe som kan gå ut til alle da.
på ytterligere nivå og høyere nivå. Så jeg prøver å bare lage liksom variert da. Nå er det jo norskprøver snart, så nå er jo veldig mange veldig opptatt av det, og jeg selv er ganske opptatt av B2 skriftlig, fordi at det er liksom bøygen som folk ikke kommer over for å kunne ta komme inn på universitet og høyskole og sånn, og jeg synes det er litt synd at det på en måte stopper der da. For det er mange flinke folk som ønsker, men så er det liksom den som gjør at de ikke kommer videre, og da har jeg litt ekstra fokus på det da. Og dette med idiomer har jeg hatt fokus på hele veien. Og det kan jo brukes egentlig på alle nivåer, men man må jo ha et visst språklig nivå for å kunne implementere det i en tekst eller når man snakker da. Ja, eller å forstå hva du snakker om. Men kjenner du på det, når du startet med de her videoene, har du kjent på det at det er litt vanskelig, at det er vanskelig å... Og undervise godt, og når du skal lage det på video, så blir det liksom, det er så kraftig format. Så det er vanskelig noen ganger, synes jeg, å forklare og undervise hvordan vi snakker, sier ting på norsk, uten å på en måte gå inn i barnehagespråkfella, liksom. Altså, vanskelig å finne den balansegangen. Hvor langt ned skal vi legge det, samtidig som vi skal snakke til voksne mennesker? Det synes jeg er vanskelig når vi lager video. Jeg har jo jobbet med norskopplæring i veldig mange år, så jeg veldig vant til det, og samtidig så er det noe med, altså enkeltspråk trenger ikke være barnehagespråk, men det må være rett på sak, det må ikke være for mange ord, det må være enkle setninger, gjerne noen tegninger eller et eller annet som forklarer, uten at man da trenger å begynne med leker og kosebamser på en måte. Så det er vel egentlig en treningssak, tror jeg. Jeg vet sånn cirka hva folk forstår. Og jeg tenker, forstår de meg nå? Ja, nå er de på B1, B2, nå er de med meg. Men de andre er ikke med meg nå, det vet jeg. Skal jeg lavere på nivå, så må jeg ta enda saktere tempo, færre utbroderinger, enklere språk, ja. Det kommer an på hva jeg snakker om. Snakker jeg om liksom adverbialer i... leddsetninger, så er det ikke for de på enklere nivå, da. Da trenger jeg heller ikke ha så sakte tempo, men skal jeg nå de på helt enkelt nivå, så må jeg roe ned. Så, ja. Det er vant til å snakke tydelig. Så vant til det at det nesten blir en yrkesskade noen ganger. Når jeg skal snakke med nordmenn, så blir det liksom noe for tregt, at jeg snakker veldig sakte, fordi at jeg snakker jo sånn her ganske ofte, da. Noen ganger så må jeg bare tune inn. Ok, ja, stemmer det. Du er norsk, ja. Nå kan jeg... Så det. Men det er jo spennende hva dere holder på med også, da. Det er både dataundervisning og litt sånn generell bruk av data, eller internett. Vi startet med... På Johannes Læringssenter så har vi hatt datakurs lenge, men når jeg begynte for cirka et år siden, så begynte jeg litt mer systematisk jobbing med å lage et opplegg. Og så søkte vi på de IMDI-midlene, kommunale utviklingsmidler, for å få hjelp til å lage et skikkelig opplegg som også andre kan dele. Så det er egentlig basert på det. For alle, ikke sant? Ja. Målet er at både videoene skal være tilgjengelige for alle, og de oppgavene som vi etter hvert, vi har jo, jeg vet ikke, i hvert fall 100 ulike oppgaver, fordelt på ulike tema som bruke tastature, dra og slipp oppgaver, stor bokstav, alfakrøll, og så har vi egne oppgaver på hvordan de bruker Gmail, og faktisk skriver konkrete mailer. Der har vi 10 forskjellige oppgaver. Vi har bare laget video med 2 av de. Viser helt konkret sånn, hele veien fra du trykker på skriv ny og til overskrift, velge skrive et emne. Hva betyr emne? Med vennlig hilsen. Hvordan avslutter vi en e-post når vi sender mail? Sånn. Så målet er både at videoene skal være tilgjengelige for alle, og Google oppgavene som ligger i Google Apps skal være tilgjengelige. Men vi er jo helt i starten ennå. Så noe kommer til å fungere, og noe kommer ikke til å fungere. Sånn, og det er jo helt greit. Altså det, men det, det er jo bare man får prøve å feile, og så ser man det etter hvert. Altså noe, jeg begynte for eksempel med engelsk, video på engelsk, og det ble jeg raskt fortalt at, å, kan du ikke heller lage det på norsk? Ja.
Så da bytta jeg jo på en måte over. Så var det en periode hvor jeg lagde parallelle videoer, altså en norsk, en på engelsk, så tenkte jeg, nei, det blir et enormt arbeid, det orker jeg ikke. Så da tenkte jeg, nei, nå kjører vi bare norsk, og så tar jeg det og roer ned tempo. Og så forhåpentligvis så får jeg med meg de jeg vil på det, da. Og så har jeg altså brukt en del tid på å spre det på sosiale medier og sånn. Jeg har vært ganske aktiv i forskjellige Facebook-grupper og sånn, for å putte det her og der. Og det har jo hatt effekt, fordi da deler folk det videre, og så går det som sånn ille tørt gress. Ja, for alle elevene på vår skole, jeg skulle prøve å fortelle dem noe nytt, men det var liksom gammelt nytt at norsk lærergrense var bra. Så det, du har jo spredt det ganske godt. Du har holdt på et år, eller noe sånt? Ja, det litt over et år nå. Men det som morsomt at når du googler litt, og når vi søkte på Google Nyheter, så hadde jeg liksom tenkt, det sikkert noen som har skrivet litt om det, men i holdt jeg på å si sånn vanlig media, så det veldig lite kjent, men alle elevene våre kjenner til det, så det litt sånn, det nok et større behov enn det alle de tradisjonelle mediene, og kanskje lærerne også egentlig skjønner. Så... Jeg så jo, jeg var jo på noe som heter Give a Job i Bodø i, ja det var mandag, jeg holdt innlegg der. Da var det jo 500 mennesker og mange flyktninger og så videre. Og da var det jo Arne Hjeltnes var der, og det var Halvdan Sivertsen og flere kjente. Men elevene kjente ikke de, men de kjente meg. Så gøy! Det morske det. Tenker jeg på en måte, jeg sånn kjent i en veldig sånn smal gruppe da, altså en veldig spesiell gruppe. Men jeg tenker jo at jeg har jo opplevd også at det er nordmenn som har vært inne der og kommentert, og en som kommenterte dette med klokka. Jeg har aldri lært meg klokka på norsk, selv om jeg er nordmann. Litt flaut å måtte gå inn her, men ja, takk for det. Jeg tenker jo at det er jo et behov der ute for oss, og kanskje i forhold til grammatikk. Det er jo flere, ja, både voksne og unge som trenger hjelp i forhold til grammatikk. De trenger ikke det sakte tempo som jeg har, men det må de bare bære over med. Ja, ja. Nei, for det meste, sånn, jeg bruker jo mye ordbøker og forskjellig på nett, men da er det jo tilpasset en ganske avansert språkbruker. Sånn at hvis en er en nordmann som heller ikke er så god på å lese og skrive, så tenker jeg at det kan også være nyttig. Ikke sant. Og jeg ser jo, jeg ønsker jo nå til så mange som mulig. Det er egentlig, jeg har liksom sånn nasjonalt prosjekt da, for meg selv, at jeg ønsker å nå ut til så mange som jeg kan, og hjelpe så mange som jeg kan, sånn at, hva skal jeg si, innvandrer Norge, til språket sitt litt. Det er overordnet mål som jeg har for meg selv da. Og så synes jeg det er litt synd at vi i Norge ikke gir gratis språkundervisning til alle, så gjør i Sverige. I Sverige så kan de gå på morgenkurs, formiddagskurs, ettermiddag, helgekurs for å lære svensk, og det er gratis. Mens her i Norge så kommer du fra et Schengenland, eller kommer du fra et land utenfor Europa, men kommer som arbeidsinnvandrer, så må du betale for timer. Hadde dette vært tilgjengelig fra statens side, så hadde, på en måte, hadde man ikke hatt noen unnskyldning for å ikke lære seg norsk i hvert fall da. Og en annen ting som er vi har noe av det nærmeste inspirasjonen som vi kan se til da, det er jo de her datakursene for seniorer, pensjonister og seniorer. De datakursene der er ofte veldig, der går de ordentlig ned, tar det veldig sakte og jobber seg gjennom grundig tema for tema. Men det som er så snedig, det er når du begynner å google litt på datakurs både for eldre og innvandrere, er at det lages så mange forskjellige datakurs i alle små kroker rundt omkring i landet. Og sånn er det jo med norsk undervisning for innvandrere også, at det gjøres jo veldig mye rundt omkring. Men at det er kanskje noe uutnyttet, eller selvfølgelig er det det. Det finnes jo veldig lite, og veldig lite god kvalitet. Det lages kanskje ting her og der litt sporadisk, men det følges ikke opp over tid. Så vi håper jo, det blir spennende å se hvordan, om vi får, forløpig har vi, er det ikke så mange som bruker videoene våre, bortsett fra her på Johanne, så bruker vi de, nå har vi tre lærere som bruker det her. Ja, men bruker det mye oss selv. Ja, jeg bruker Ingrid i mine timer, og setter Ingrid på play,
Og så går jeg rundt i klasserommet og plukker opp når de gjør feil. Ja. Og bare det er helt, helt genialt. Det er som et classroom, og det er jo veldig greit. Og det er jo litt sånn avlastende for lærere også. Mm. Og samtidig veldig greit for elevene, for det der med å kunne se ting flere ganger, er jo noen ganger så har man behov for det. Og så har man kanskje ikke man da hadde spurt en lærer om det, så har man ikke lyst til å spørre igjen. Mm. Men ser man i videoen, så er det ingen som vet om du har sett den 10 eller 1 gang. Mm. Det er opp til deg, da. Mm. Jeg lager jo videoer som er veldig enkle. Jeg har ikke brukt noe tid på redigering og gjøre det fint. Det vet jeg. Og det er rett og slett for å kunne være produktiv, så har jeg gjort det sånn. Hadde jeg skulle sitte ned med hver video og redigert og holdt på med lys og gjort alt veldig fancy, så hadde det bare drept produktiviteten min, tror jeg, og engasjementet mitt. Og det hadde ikke blitt så mange videoer, det er jeg ganske sikker på. Men jeg tror elevene, jeg er glad for at det er forklaringen av proff i hvert fall da. Det er det som er det viktigste. Så jeg tror de er egentlig så nøye på rammene rundt. Samtidig blir det litt mer sånn som at de føler at de kjenner meg, fordi at det er litt sånn amatørmessig. At det ikke er sånn, hei, velkommen til grammatikkhjørnet i dag. Skal vi ha sånn kunstig da. Jo, men det er, det som vi, det er jo den fella vi også må passe på at ikke vi... at ikke det blir for seriøst. Ja. Og det, altså, når vi har lagt en 20-30 videoer, så finner man liksom, finner litt sånn tempo, finner litt sånn stilen og sånn, så det tar litt tid. Mm. Så, Men hva er det du tar det opp på da, eller hvordan gjør du det rent praktisk? Ja, jeg bruker det bare programmet på Mac-en min, som ligger inne der. Mm. Sånn program som allerede ligger der. Ikke kjøpt noe eller styret noe med noen programmer. Mm. Jeg bruker Screencast-O-Matic når jeg filmer skjermen min. Når jeg har sånne tekster jeg korrigerer og sånt. Og ellers så bruker jeg Audacity-file for podcasten da, for det er jo det noe annet jeg driver med. Så jeg har gjort det ganske sånn enkelt av det som funker. På en måte jeg skulle kjøpe, jeg kjøpte et videokamera og skulle holde på, men det ble bare ikke bra. Så jeg bare gjør det helt enkelt. Lettere for meg å bare sette meg ned og lage en video da, uten at det tar så mye tid og energi og styr. Det er jo ofte det beste, så det er det jeg egentlig ser da. Så fordi at jeg så får så mye hyggelig feedback og respons, og at det har blitt så mange som følger dette her, så gjør jo det at jeg har lyst til å lage flere videoer også. Og jeg ser jo nytteverdien av det. Jeg ser at det er flere som også har klart forskjellige norskprøver, for eksempel, eller Bergenstest, på grunn av at jeg har brukt den kanalen, og det synes jeg er kjempegøy. Og det gjør jo at jeg blir mer motivert til å fortsette også. Ikke sant? Der, ja. Men jeg er jo litt sånn opptatt av når jeg har disse videoene, at det ikke trenger å være perfekt. Det er at jeg sier feil, og så sier jeg bare, oi, det var feil. Ja. Og jeg tror elevene liker det, fordi da blir det mer sånn der menneskelig da. Ikke så tilgjort. Eller absolutt ikke tilgjort. Men hvor er det du tar opp videoene? Hvor er det du sitter nå? Nå sitter jeg hjemme i andre etasje. Ja. Så her har jeg en lite studio. Det er bare et annet rom som jeg lager videoen i. Ja. Ikke noe sånn eget studio nede i Oslo som jeg har. Nei, det er bare hjemme. Vet du? Vi må jo ta deg med inn i studio her også og fortelle litt. Vi sitter i et lite, det var et bittelite rom på, hvor stort kan det være? Altså 3-4 kvadratmeter. Ja, og det var bare noe eske med kopipapir her. Så det var det eneste rommet som var ledig på hele skolen. Det er ikke vinduer her og lite luft. men det... Vanskelig å ha to stoler, da må man liksom lukke døren og løfte den inn og så, ja. Og sånn er det nok for ja, men sånn er det jo det å jobbe på i skole, så er hver eneste centimeter på hver eneste skole er jo stort sett brukt veldig, veldig grundig. Men fordelen med å ha det rommet her da, er at det er nettopp det at vi kan lukke døra, og vi har satt opp en iMac, vi har kjøpt noen videolys, fordi at det taklyset er bare så alt for svagt, og bak så har vi klistret opp noe grått papir. Ja, så det... Vi har jo brukt en del penger på utstyr da, men det har jo litt at vi fikk de pengene, og at vi håper at det skal kunne være videoer som kan brukes lenge, og ja. Og at vi kan bruke utstyret til andre ting og etter hvert. Og så vet vi fortsatt ikke helt, i dag så har vi
tatt opp noe video med noe tastatur, og da hadde vi litt problemer, og så vet vi ikke helt hvordan skal vi få tatt video ovenifra og ned, og så det er liksom masse sånne små ting som vi må finne ut av etter hvert som vi holder på, men det, ja, det er litt sånn utviklingsarbeid. Ja, jeg synes det er gøy, så jeg har jo nå blitt på en måte kanskje enda mer vant til å jobbe sånn med kamera. Jeg har jo undervist lenge på nettet, så jeg er vant til å sitte sånn som det her med Skype og sånn, det er veldig vanlig for meg. Og det gjorde også til at jeg startet en nettskole da, for 3 år siden, hvor jeg har elever på nettet og sånn. Så det er veldig vanlig for meg å snakke til kamera, det er jeg veldig vant til. Men det å snakke til kamera uten å snakke til noen, det er jo en annen part. Ja. Men da prøver jeg bare å se på meg at det sitter noen der da, som jeg snakker til, sånn at det blir litt mer virkelig, og så bare, ja. Jeg har jo en lang liste på telefonen min med ting, henvendelser jeg får til stadighet, så da blir det sånn, ok, nå tar vi for oss en 2, 3, 4, 5 videoer, og så gjør jeg det ganske fort og gærlig. Noen videoer må jeg planlegge mer. Jeg lagde en video om jul før. Og den, det var en PowerPoint som jeg lagde, som jeg gikk igjennom, og den var, det tok jo lang tid. Fordi at, jeg tror hele videoen ble på 45 minutter eller noe sånt, så ble det å lage videoen på forhånd da. Ja. Og så synes jeg ble nesten litt irritert av hele jula, så jeg bare, å gud, nå orker jeg ikke snakke med det. Nå gikk det til slutt da, men det tok sin tid. Og grunnen til at jeg så valgte å gjøre det veldig enkelt med de der lappene jeg bare holder opp, det er bare for produktivitetens skyld, rett og slett. Så det handler bare om det er et behov der ute, helt tydelig, som jeg prøver å dekke med å ikke bruke alt for mye tid, for jeg bruker fritid mye av det. Samtidig som det, jeg får så mye feedback at jeg tenker, ok, men da fortsetter jeg. Fordi det er hyggelig. Så... Vi har jo, når vi søkte om prosjektmidler, så snakket vi om at vi trenger jo å koble oss på noen som har gjort ting med video fra før. Så det var derfor vi skrev på at nei, vi kobler oss litt på Norsk Lærer Karense. Håpte vi kunne få en prat, og så får vi se om vi kunne fått invitert deg hit til Johannes, og kan prøve å få liksom involvert litt flere etter hvert. Så det er tanken. Så har du noe tips hva, når vi skal jobbe videre med det her? Jeg tenker jo det å spørre elevene, hva er det dere synes er vanskelig? For at hvis de får 1, 2, 3 videoer, så ser du jo, ok, dette er greit, men hva er det de andre tingene de synes er vanskelig? Det kan jo være bare, ja, sånn som alt fra Google navigere på nettet til... ja, sånn som dere holder på med da, e-post og alt mulig sånt. Så det er litt sånn, la brukergruppa drive dere videre på en måte. Og se hvor skoen trykker i forhold til hvor mye de forstår, hvor lite, hva er vanskelig, hva er lett, og så videre. Så jeg har liksom, og kanskje også vil jeg kanskje anbefale å spre videoene da, på nettet, norsk som andre språk, den gruppa på Facebook, litt her og der. Altså jeg tror folk setter jo pris på noe som allerede er laget, det er jo det. Slipp å drive og gjøre det selv. Det er mange lærere også som synes det er ok da. For da er det igjen den der flipped classroom-følelsen at du ser dette her, så spør dere meg. Yes. Altså at det blir et bedre ressurs for hvordan man kan da formidle undervisning da. Eller læreren fungerer som en støtte i stedet for å hele tiden være den som står og messer. Kanskje bruke kunnskapen sin på en annen måte, en annen innfallsvinkel egentlig. Så ja, la brukergruppa lede dere dit dere skal. Det var et godt tips. Og nå da? Nå er det fredag. Nå er det fredag. Holdt på i hele dag og så det og lagt videoer og sånt, så... Men det går fremover etter hvert som vi får utstyret på plass. Vi sto for 2 uker siden når vi hadde planlegging her sånn, så måtte vi feste et kamera med noen stoler og ting og tang. Så jeg sto over Ingrid og filmet ned på et tastatur, så vi holdt på å være redd jeg skulle... Litt sånn HMS-farlig. Men da brukte vi vel, jeg vet ikke, brukte vel 3 timer på 1 video. I dag så har vi brukt 2 timer på 5 videoer. Fordi nå har vi et kamerastativ og litt mer... Det dette på plass, men det tar tid, det er utviklingsarbeid.
hele tiden egentlig. Og så blir det bare bedre og bedre av kvaliteten. Altså, de første videoene mine har jo mye dårligere kvalitet enn det som er nå. Nei, men jeg kommer aldri til å komme på det nivået at det blir sånn super fancy, fordi det gidder jeg ikke. Nei, nei, og det jo noe av poenget med den type tog. Og det er viktigste forskjell. Hovedpoenget bare med å ha utstyr på plass her, bare at det skal gå raskt og forlagt det. Ja. Og det liksom... så det... Så tenker jeg altså sånn, jeg har fått også spørsmål, kan du ikke tekste videoene dine, sett på tekst? Tenker jeg, nei, jeg prater så mye at det der en så stor jobb. Ja. det tar skikkelig lang tid, og så skriver jeg alt jeg sier om tekst, og det gidder jeg ikke, og så gidder jeg heller ikke åpne for at folk skal gjøre det, fordi da kan det bli så som så. Ja, teksting, altså, det er uten tekst, rett og slett. Enkelt og greit. Så, bare å produsere. Det skal vi. Ja. Så da skal vi snart ta fredag. Er det noe du har lyst til å spørre vars om før vi tar helg? Nei, jeg bare tenker at jeg håper at dere sprer det videre på nettet, at dere bare tør å gjøre det, at dere bare går inn i disse her gruppene og kommer ut med det. Det går jo også an innenfor sånne seniorgrupper. Jeg vet ikke om det noen sånn på det, sikkert noe sånt på Facebook også, at det flere som kan være i den målgruppa, da. For det må jo komme ut noe sted, så hvordan skal andre få vite om det hvis det bare blir holdt på Johannes? Ikke sant? At det er mange som trenger dette her, veldig mange, som er helt bak mål, og de skal jo ta norskprøver, de lurer på hvordan de skal bruke data. Ja. Så det er veldig relevant, egentlig. Spre ordet. Yes. Ja. Det var veldig fint at du ville ta deg tid til å snakke med oss. Så. Ja. Så snakkes vi nok igjen. Snakkes vi og ses vi forhåpentligvis også. Det gjør vi nok. Ja. Ok, god helg. Ja. Nye måte. Ja, okay. Ha det. Ha det.